er den lærten bort, men nå er han slutt. Og her, i Maries lille stue, møtes medlemmene av C-blokk-bandet til sine musikalske hyrdestunder. Her vokste Marie opp, her utviklet hun sin musikalitet, omgitt som hun var av naturens eget orkester. Ja, mye har naturligvis forandret seg siden den gang, men Marie er standhaftig og holder fast ved de gamle tradisjonene. Vær så god. Et glass frest, nysilt mjølk, rett fra fjøset. Ikke noe igjen, da. Det er vel ingen her som ikke liker mjølk. Alle medlemmene av dette bandet kommer fra blokk C, som er Maries nærmeste nabo. Nei, altså, ikke jeg. Jeg er egentlig fra den der B-blokka. Ja, den der som ligger rett bak. Unnskyld meg, altså. Nei, kjære, for all del, det gjør deg ingenting. Melk er så sunt. Så. Dan er til daglig lærer ved en ungdomsskole. Et yrke han stortrives med, og svært populær blant elevene, det er han også. Ida. Ida er yngste mann på laget. Går i tredje klasse og skal bli... Hva er det nå står her? Skjevortoped. Ja, og skal bli kjeveortoped når hun blir stor. Mens Dag, han skal bli flyver. Hæ, jeg? Nei, det var det forrige uke, da. Jeg tror jeg kanskje heller skal bli elektroingeniør. Ja. Og denne unge mannen med gitaren? Er det Johan du heter? Du skal vel kanskje bli musiker, du? Eller kanskje du heller skal følge din fars fotspor, hva? Kan ikke noen få den fyren til å holde kjeft, da? Ja. Johan, da. Du må holde deg inne med presten, vet du. Dere som er unge i dag har jo all verdens muligheter som ikke eksisterte for oss, ikke på papir engang. Dere kan bli dataekspert eller rektingeniør. Alle bare preiker om livets lære, karriere, makt og ære, militære. Hva skal du bli? Hva skal du bli? Alle bare preiker om at ungdommen har som en ufullkommen eggeplomme. Hva skal du bli? Hva skal du bli? Men ingen av dem ser at jeg er med hode, kropp og fingre og tær. Jeg har ikke tenkt å bli noe mer. Få ørene ut og noter. Der nå, der nå, der nå jeg er her. Tør du være der du er? Der nå, der nå, der nå jeg er her. Tør du være der du er? Alle bare preiker om fremtiden, kirkestriden, tro og viden, ventesiden. Hva skal du bli? Hva skal du bli? Alle bare preiker om storspioner, gamle koner, står og boner, vannmeloner. Hva skal du bli? Hva skal du bli? Men ingen av dem ser at jeg er med hode, kropp og fingre og tær. Jeg har ikke tenkt å bli noe mer. Få ørene ut og noter. Det er noe.